Hei sånn og sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny Grølla Challenge episode her med meg I dag. Her kommer vi egentlig rett før Fabian skal gå og legge seg, og han sitter nå og spiser litt før han skal få til å sove, og så skal han vel på... Nei, han har fri I morgen, så det skal vi ikke. Så da tenker jeg at I morgen så skal vi da gjøre litt med ferdigheten hans her, altså de ambisjonene hans. Så da skulle jeg bruke en datamaskin til å gjøre rampestreket 3 ganger, og komme til nivå 3 I rampeferdigheter. Så da klipper jeg til det neste dag. Alrighty-o, da drar vi ut på byen, så kan vi ta med oss broren hans, eller brødren hans kanskje. Kan ta med begge to, vi. Det gikk noe problem. Jeg tenker kanskje at vi burde dra et sted der ble PC. Og så tar vi med oss Mathias og Ruben. Der hele gjengen, og så går vi da. Får jeg gjort noe ramp mot han? Trekk I samtidig. Introduksjon var så... Jeg var så sikker på at det sto invitasjon av en eller annen grunn. Det var helt... Derpy Cassie moment. What are we doing? Viva for woo! Oh. Viva! Mm. Kan vi ram? Start urimelig rykte. Lumbic Wixen. Ninja. Tazoo. Chumcha Hino! Zumbor! Kanoi! Soi! Soi! Maya! Nuchi! Gleno! Shashere! Vinkapa Baru! Lær om ansvar, har han så godt ansvaret? Ansvarlig, faktisk. Der sitter begge to på PC-en der, men vi har en PC her, så vi kan da gjøre litt ramt via den. Jeg bare pauser sånn at ingen stjerner den PC-en fra meg. Nett. Nei. Sosialiser. Trollforum. Det var vel 3 ganger du skulle. Can you do it? Vi gjør den 3 ganger, trollforum, og trollforum. Åh, Jesus Christ, det tar 100 år der! Åh, 78%. Kom til nivå 3 I rampestreker. Fabian kan spørre om terminen til sømmer som ikke gravida, og utfordre sømmer til å løpe naken. Han kan også sparke til søppelbøtter, bulleringer, trampe I dammer og kjøpe en voodoo-dokke med datamaskinen. Og til alt overmål kan han kile voodoo-dokken. Greit. Finally! Det tok 100 år sånn seriøst. Kom til nivå 6. Åh. Har du hørt det? Det hippe å drive, men nå kan han flytte opp do, det han ferdig med. Ok, ta med venner. Ta vi med oss Ruben, og får jeg ikke tatt med avokado? Nei. Nei vel. Greit. Jeg innser at jeg kalte Mathias Asparagus for Mathias Avocado. Og det fordi jeg følger med på en annen LP, og der heter en av karakterene Avocado. Så that's why. Kan vi gå inn hit? Kan vi spørre hun der rådgiverdama om få noen ord? Balafoy Camus, Awavine, Dishaw, Tribnathenib. Uh-huh.
som i gamle dager av å være sammen med familien. Kose meg sammen med familien. Kjempehyggelig. Runa! Kush! Kan vi få noen ord fra deg, eller? Som vi skjønner. En vis mann sa en gang, hva kjærlighet? Gjør kjærlighet vondt? Kjærlighet er kjærlighet. Så gå og elsk hverandre. Det var et veldig bra ord. Men kan vi spørre om romantisk skjebne? The North Sneed. Beringo. Rouge. Vovi Nerds. Jeg er ikke Matas maleri, så jeg vet ikke hva som skjedde der nå. Watso. Hish. Benarland Roy. Ablish. Gelhish. Den romantiske skjebnen din ser helt trist ut. Åh, hvem er det som står og skriker her? Jeg tror det er hun der. Vi kan kjøpe oss mat. Bestill mat. Kan kjøpe noe nigiri. Er det kulefisk nigiri som er sånn der som kan drepe deg? Ja, jeg har ikke lyst til å dø, så jeg skal ikke prøve det. Vi kjøper noe nigiri. Det er litt usikker, altså. Jeg må skru ned volumen her, for det er så mye lyd. Jeg blir direkte sliten i hodet, og jeg får nesten litt vondt i hodet når det blir så mye lyd som det er her nå. Så jeg beklager hvis det ble veldig lavt for dere, men det var veldig vondt for meg, fordi det var mye lyd overalt. Hva er det som har krysset på hun? Prat med Grilla. Det ser ut til at Fabian har problemer med spisepinnen, og det her må vi se på. Det er morsomt. Han sliter skikkelig med å være spisspennet. Stakkar. Ja. Gratulerer! Fabian har tatt de første stegene på den kulinariske reisen gjennom byen. Når man spiser mat i byen, låser man opp muligheten til å lage retten man spiser. Det er ytterligere 26 oppskrifter til å lære. Å, herregud, det er mye. Kom da ut og prøv mer mat. Hun er jo litt søt da. Hun har tenåring nå, så... Hun kunne ha vært Fabians type. Hun er litt sånn her crazy type. Kanskje vi skal bare hilse på henne, bare sånn for sikkerhets skyld. Vennlig introduksjon. Kan vi gå og... Se på stjerne. På romantisk dommedag av å snakke med romantikkuren. Romantikkuren har fortalt Fabian at den romantiske skjebnen hans er full av utfordringer og problemer. I don't doubt it. Hvordan vil jeg gå opp i nivå i ramping? Det kan vi få til. Kom til nivå 6 og gjør 10 rampestreker. Det er så mye. Vi rekker ikke å gjøre noe sånn særlig her nå, for det er romantikk til sånn at han er ferdig, men det kommer en dag i morgen nå. Oi, klokka er jo 1 på natt allerede, så Juki burde jo egentlig dratt hjem for lengst. Hva skjer her nå? Det har jo stoppet opp helt. Klokka gikk heller ikke fremover, så jeg tror det var et eller annet som bryter seg litt her. Vet du hva, jeg tror at vi reiser igjen, og så sover vi, og så kanskje vi kan invitere Jukebe tilbake i morgen. Alright, da skal vi begynne med litt sånne rampestreker. Vi kan gå på deg, vi. Hvorfor er ikke du på skolen da? You should.
Da kan vi være litt rampet på mat. Nå! Kan vi gå på ramp og starte urimelig rykte? Og så går vi videre. Skrem! Så går vi på liv og karriere. Imitert litt falsk fest. Fortell falske dårlige nyheter. Ja, og så går vi en runde til, vi. Kom til nummer 4 i rampestreker. Fabian kan nå dele konspirasjonsteorier med andre simer. Han kan også bruke datamaskinen til å sende kjedebrev eller bruke et observatorium til å spionere på naboene. Fabian kan også bli medsammensvorene med andre simmer. Den grei. Der ble vi ferdig med den. Skal vi komme til nivå 6. Kanskje vi skulle hatt et sånn observatorium hjemme her. Eller så kan vi bare fortsette å være litt rampete mot han her. Bare se at han skremmer han med rungen en gang til. Lumbic Wixen. Chucha Hino. Good boy. Dinks to Grouse. Kanoi. Huh? Him. Brinka. Bull. Oh, Brinka. Kind of boy. Lubba wa Miku. Spør om skolen. Altså, hvordan går det på skolen? Hvorfor er du ikke der? Lærer han litt om ansvar også. Derfor samt vi den selvfølgelig når det skulle uttrykke på han. Det blir ukomfortabel av noen der. Skjønner jeg godt. Skjønner det veldig godt. Skrem. Kom til nivå 5 i rampestreker. Fabian kan bruke giftsky på andre simmer. Han kan også gjøre masse tull med servanter og badekar. Giftsky høres sikkert bra ut. Hva er det egentlig? Oi, Jesus! Giftsky, jeg vil se at han tar en giftsky. Did we flarb? What? Herregud. Skrem. Liv om karriere. Ungene er bare, I don't care, kan du bare la meg bære snart? Samush. Ligger vi an her nå? 31%. Fordelen med den der er at den går fort opp. Stakkaren her kommer til å tisse på seg til slutt. Kan vi gjøre noe tull med de servantene her? Tett sluk! Jeg har fortsatt en helt vill fest bort ved skranten nå. Lyst til å dra? Vi står og setter sluk på en park i Oasis Springs. Så jeg tror vi drar, jeg. Men jeg tror kanskje at den festen der er noe vi joiner i neste episode. Fordi da lager jeg med en gang jeg kommer inn her nå, da
kommer vi dit med en gang, forhåpentligvis, med mindre det skjer noen glitch, og det håper jeg ikke. Men da vil jeg i hvert fall få takke meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra! Ha det!